Hei jenter, og velkommen til showet! Å snakke om kroppen kan jo være litt vanskelig, særlig når det kommer til mensen. Samtidig lurer mange på ting som for eksempel hva mensen er, i hvilken alder man får det, tegn på om man snart får mensen, og hvordan man kan forberede seg på sin første mens. Så, nå tenkte vi at vi skulle gi deg en liten utfordring og en mulighet til å lære om mensen på en morsom måte. Du vil få noen spørsmål, svarene ligger gjemt rundt omkring i rommet. Er du klar? Ok. Vi begynner med det grunnleggende. Hva er mensen? Er det A. Overgangen fra det å være barn til å bli kvinne? B. En månedlig syklus der livmoren kvitter seg med vev kroppen ikke lenger har bruk for? C. En fysisk forandring som kun skjer med enkelte jenter? Riktig svar er B. Man får mensen noen få dager hver måned, da kroppen kvitter seg med vev, væske og blod ut gjennom vagina. Mensen er forresten kort for menstruasjon. Du lurer kanskje på hvor ofte man får mensen og hvor lenge den varer. Vel, det varierer fra kvinne til kvinne og fra måned til måned. Menstruasjonssyklusen din starter den første dagen i menstruasjonen og varer frem til den første dagen i neste menstruasjon. Da begynner neste syklus. Syklusen er som regel 28 dager, men kan også vare fra alt mellom 24 og 35 dager. Mensen varer mellom 3 og 7 dager, og blodet kommer i ulike rød- og brunnyanser. Mensen er noe alle jenter får, og er en helt naturlig del av kroppens modningsprosess og overgangen mot det å bli en voksen kvinne. Hvor gammel er man når man får mensen første gang? Alle svarene er faktisk riktige. Det varierer fra person til person. De fleste får mensen når de er mellom 10 og 16 år. Kort sagt så begynner du å få mensen når kroppen din er klar. Hvis du ikke har fått det innen du har fylt 16, kan det være lurt å ta en tur til legen. Finnes det noen tegn på at man snart får mensen? Godt gjort! Tegn på at mensen er rundt hjørnet er at du blir høyere, at du begynner å vokse hår under armene og andre steder på kroppen, at du får bryster. I tillegg vil det komme utflod ut gjennom kjeden. Utflod er en hvit eller gulaktig væske som bidrar til å holde vaginaen ren. Å få utflod er helt naturlig og normalt, og det er et tegn på at kroppen fungerer som den skal. Vi skal snakke mer om utflod i femte episode. Nå som du vet mer om hva du har i vente, lurer du kanskje også på hva du kan gjøre for å forberede deg på din første mens. Vel, det kan være lurt å ha et always been klart i skapet eller i baggen, sånn i tilfelle du får mensen. Etter at du har fått mensen første gang, kan du forberede deg til neste måned. Det er forresten helt normalt med uregelmessig menstruasjon helt i begynnelsen. Husk, trenger du hjelp med noe, kan du alltid spørre en voksen som du stoler på, som moren din eller en sykepleier.